Hei alle sammen! I dag så tenkte jeg også å lage en sommerlook med mye glød og med fokus på øynene. Så da er det bare å begynne. Jeg har allerede gjort hudpleie på ansiktet mitt, og jeg har lagt på en god primer med solfaktor 30. Det er den her. Og da er det egentlig bare å begynne med en lett foundation. Når man skal velge foundation på sommeren, så er det lurt å velge en som er mørk nok, fordi man blir så innmari brun på sommeren. Jeg begynte på nummer 1 av Amberly Cosmetics sine, men nå er jeg faktisk over på nummer 3, fordi jeg har blitt så innmari brun. Og da bruker jeg egentlig den her. Jeg måtte bare lete før jeg fant den riktige, men da fant jeg den riktige. Og så tester jeg det da på overkroppen her og på armen for å være sikker på at den stemmer til meg og mine farger da. Og da bare dabber jeg den litt inn, så ser jeg hvordan den ser ut på huden. Og den nummer 3, den passer veldig bra med hvordan jeg er nå. Nå er jeg veldig rød på overkroppen, så det vil på en måte ha litt å si for hvordan foundation ser ut i ansiktet, og den vil se litt annerledes ut da, enn i ansiktet, enn overkroppen, at den vil få litt forskjell uansett, fordi jeg er såpass rød som jeg er, men det er nå bare sånn, jeg er solbrent. Og da bare begynner jeg med å ta en foundation kost, og så legger jeg den på de stedene hvor jeg er litt rød, og hvor jeg på en måte vil jevne ut litt farge. Og så passer jeg på å ta den nedover ansiktet, og ikke oppover, for jeg vil ikke at noen av dunene i ansiktet mitt skal synes. Jeg vil bare få fargen i ansiktet mitt til å ha en litt mer sammenhengende farge, da. Og så er det også fint for å få en fin base til å legge solpudder, og rouge, og på en måte for å få en god glød, da. Sånn. Og trenger ikke å være så veldig nøye som dere ser. Ups! Ja, ja. Sånn kan det gå. Sånn. Der. Og så, når man har lagt på foundation, så er det viktig å bruke litt grann pudder. Men det som man må tenke på, det er å ikke bruke alt mye pudder. Fordi hvis man tar på alt mye pudder, så synes dun, og da synes teksturen i ansiktet mye bedre, og det ser rett og slett litt for pudret ut. Så bruker jeg den her. Det er Amberly Cosmetics sin Supreme Fit Compact Powder. Og den er translucent, så den er gjennomsiktig, så den passer på til alle foundationer. Men da tar jeg egentlig bare litt oppi, og så passer jeg på å slå litt på kosten, for det ikke skal bli alt for mye. Og så bare legger jeg det. Så presser jeg den litt sånn sammen, når jeg jobber, i hvert fall under øynene. Så legger jeg litt på panna også, selv om jeg ikke tok på noe særlig foundation i panna. Sånn, der. Og så over på glød. Da tar jeg mitt Fiona-kit. Nå har det også kommet Nora-kit i nettbutikken, og det er bare så fint. Men jeg er da en Fiona, som noen av dere kanskje har fått med dere. Da bruker jeg det kitet her. Og så vil jeg gjerne ha litt sånn ekstra glød. Og da tar jeg en rougebørste, og så tar jeg, og så blander jeg solpudderet med highlighteren. Så jeg har ikke prøvd det her før. Jeg så det på en video i går, og jeg syntes det så fresht og fint ut. Så da prøver jeg det. Så bare blander jeg de litt sånn hver for seg, annenhver gang, og så bare slår jeg litt grann. Og så bare legger jeg det i kinnet mitt. Sånn. Gjør det samme. Tar litt fra highlighteren i midten, og solpudderet på den andre siden. Og så slår jeg litt grann. Og så bare legger jeg det over
vite. Og så kan jeg jo, hvis jeg vil, legge solpudderet på siden av nesa. Det liker jeg veldig godt. Og så litt grann over øyelokkene. Selv om jeg kommer til å jobbe mer med øyelokkene mine etterpå, tror jeg. Jeg har ikke helt bestemt meg henne. Og hvis jeg vil, så kan jeg også ha litt i panna da. Bare sånn. Der. Og så må jeg ha litt grann highlighter. Da bruker jeg bare den samme kosten. Så tar jeg litt grann på børsten, og så presser jeg den litt sånn sammen igjen. Så legger jeg den øverst. Der. Samme på den siden her. Sånn. Og så litt grann på amorbunnen. Sånn. Får leppene mine til å poppe litt grann. Og så kanskje litt på nesa, men ikke på tuppen av nesa. Det er veldig mange som bruker det på Instagram. At man legger highlighteren midt på nesa. Men det egentlig bare gjør at det forstørrer nesa. Så det anbefaler jeg ikke å gjøre. Sånn. Og det er egentlig de stedene hvor jeg har lyst til å legge highlighter. Jeg har ikke lyst til å ta på alt for mye av det. Det synes jeg synes for mye i sola. Ser ikke helt riktig ut. Og så over til rouge. Da tar jeg egentlig bare den der. Og så skal jeg prøve det samme som jeg gjorde nå. At jeg blander highlighteren med rougen. Så bare tar jeg litt sånn. Sånn. Og så legger jeg det. Der. Cirka. Hvor jeg vil ha det. Nå har jeg før sagt at jeg synes at man skal smile når man skal legge på rosekinn. Men min erfaring nå er egentlig at når man smiler, så er jo kinnene sine litt sånn høyt oppe. Og når man ikke smiler, så synker jo det kinnet, og da ligger det seg på et annet sted enn det man egentlig hadde tenkt. Så. Da legger jeg den bare litt sånn der. Og siden jeg liker å ha litt grann, rosa over øynene, så bare tar jeg det. Jeg synes det gir litt sånn fresht og fin og ungdomlig lukt da. Sånn. Og så går vi over på, ja, kanskje litt øynskygge. Skal vi se. Har jeg noe spennende her da? Ja, det har jeg, vet du. Ja, den her, det er Neutral Browns. Den synes jeg er superfin. Den ser sånn ut. Og så, nå har jeg egentlig både skapt litt global og litt grann rødhet. Og så tenker jeg egentlig bare ha en nøytral farge på øynskyggen min, siden jeg er en Fiona, og da er det finest med nøytral farger. Da tar jeg den der, tror jeg. Så bare legger jeg den på hele lokket. Fordi det er fint med litt grann skimmer på øyelokket. Det gjør at øynene popper mer. Og så tror jeg at jeg skal ha litt grann highlight innerst her i kroken. Men da bruker jeg bare den lyseste med skimmer. Og så bare bruker jeg fingeren for å unngå at det blir for hardt da. Sånn. Og så tror jeg egentlig at vi bare går over på mascara. Hvis jeg har en sånn engangskost her et eller annet sted. Det har jeg, vet du. Da bruker jeg den her. Det er Ambly Cosmetics Pro Lash Shaper. Som fungerer til alle øyevipper. Både korte og lange og få og mange. Så tar jeg bare og begynner innerst og vrikker det utover.
der. For å få øynene litt grann nedover, nå har jeg på en måte åpnet dem veldig opp og fått dem ganske sånn høyt i ansiktet, så liker jeg her litt mascara nede også. Men det kommer også an på hva slags øyneform du har på øynene dine, fordi det er forskjellig fra person til person om man kler det eller ikke. Der, sånn. Og så, da er det egentlig ja, bare lepper igjen. Jeg er litt usikker på hva jeg skal ha på meg. Jeg må ha noe nøytralt eller varmt noe på mine lepper, siden jeg har varme lepper og er en Fiona. Og min favoritt er Hippie Pink, altså fargen Hippie Pink. Men jeg har litt forskjellige leppestifter som jeg kan velge mellom. Om jeg skal ha en lip gloss, eller om jeg skal ha litt mer kraftig. Vet ikke. Skal vi se. Jeg tror jeg går for en lip gloss, rett og slett fordi det skal være en sommerlook, og da skal alt se litt sånn naturlig ut, og glødende ut, og litt sånn glossy ut. Så da skal vi se. Da går jeg for en lip gloss. Det er den her. Og det er som sagt en Hippie Pink, fargen Hippie Pink. Og den er nøytral i fargen, og den er egentlig veldig fin på meg, fordi den er egentlig akkurat den fargen som jeg har på leppene mine, bare litt mer pigmentert, og så får den litt mer gloss, og den gir også næring til leppene mine samtidig. Bare tar jeg litt med fingeren min, ja. Da er jeg egentlig ferdig og klar for en helg med masse sol og grilling og strandturer. Så da håper jeg alle andre får også en like strålende helg som det jeg har planlagt å ha. Så får vi se da om det blir like bra som jeg har tenkt. Så kos dere masse i sola og kos dere med disse sminketipsene. Så ses vi om ikke lenge. Ha det bra!